Så bytte ut den gamle mopeden med en 750. Med fire forgassere. Hei du! Jeg skylder en penger hjemme. Ronny! Han Hermansen er på lufta. Helvetes radio virker ikke. Kanskje far din er redd du har tatt i havet. Det er jo løst det her, da. Hallo? Er du der? Ja, jeg hører deg bedre nå. Ja vel. Ja, vi har det nå. Tja, vi har vel en 700 kassa? Ja vel, ja. Men da er kvoten fylt den. Og da kan det ikke bli noe mer. Ja, vi har jo vurdert å drive på med reka, men med de kvotene vi har fått og med de omkostninger vi har, så... ja, det er ikke mulig å få det til å bli lønnsomt nå. Hva? Hallo? Ja, jeg sier at det blir ikke noe mer i denne omgangen. Så da går vi foreløpig i opplag. Nå at jeg vet ikke snart hva jeg gjør. Hva du tror jeg er? Du kunne i hvert fall hjelpe han pappa. To mann for å kjøre en bil. Å, herregud. Hvem er det der, sier? Prest. Dæven, har du unge med han nå? Ha, ha. Hva gjør for deg? Nei, kikker. Blir du med på tur? Tønne ramler mest, er det ikke det de sier? Det er ikke tomt tønne, det skal jeg love deg.
Hva det er for noe? Salta rogn. Æsj. Jævla rognkall. Går dere og sliter skosålene inn? Det er jo ikke noe å få. Nei. Det her. Det er en skitjobb. Men jeg trenger penger. Men du, det er jo fru Svensen som hjelper deg. Ja, hun er jo grei nok. Får du på sosialen også? Nei, steik i dit går ikke. Hvorfor ikke? Utnøtt systemet mot systemet. Det ville jeg gjort hvis jeg var det. Hermansen! Men så jobber du i stedet. Ta imot der ute! Vi er jo nesten trua på livet. Så jeg måtte jo ta noe for å få fri. Er det han gamlingen? Det blir jo helt gærent i slutt. Tror du han har noe til meg også? Nei. Enn meg? Ikke når mange folk han står i kø. Nå må du se og jobbe og ikke stå der og prate skit. Du, Ronny. Den der, som vi snakket om i vinter. Hva du mener? Radiosender. Jeg skal ikke vi ta og lage noen skikkelige sendinger? Spille litt fresk musikk og ha det litt skøy. Nei, jeg vet ikke. Jeg har liksom ikke noe spirit. Aha. Kom igjen, Ronny. Jeg er dødslig av NRK. Det er jo faen røkker baller meg bare andakt om dagen. Ronny. Jeg synes jeg ser dere. Ja, ja. Og Mai blir også med. Nå må du se og ta imot der ute. Alvorlig talt, Ronny. Ta med deg greia som møtes inne på kaféen. Så tar vi en pils og så slår vi til i kveld. Jeg har penger. Kjempemessig. Hermann! Må du ta en stikke med seg og heise ballene i arbeid. Har du sveisesertifikat? Nei, men jeg har sveisen der før. Så. Ja, har du ikke sertifikat, så tør jeg ikke. Hva for en utdannelse har du da? Yrkeskole, eller? Jeg søkte på teknisk skole og svakstrøm. Men jeg hadde ikke poeng nok til å komme inn der. Nei, men Ronny, du må jo ha lært deg et fag. Hvis du skal være til nytte, noe du øyensynlig vil. Så må du jo ha lært deg et fag. Du må jo ha et yrke, sant? Du vet, jeg prøver å forklare Jørgen også, sant? Vel. Du har ikke noe annet, da. Men jeg tar hva som helst. Går du og søver sånn, Jørgen? Hæ? Du, ikke du fikser bremsen? Når du er ferdig ute blant folk, så får du se til å få øynene opp. Det er ikke alt som er like pent å se på. Hva du vil da? Hæ? Gå omkring og søv! Jeg har nettopp bare fått nei på en jobb. Prøv vent her! Hvor henne da? Arbeidskontoret. Dem har ikke noe. Katti, var du der sist? I går? Nei. I over i går? Nei! Kom igjen. Jeg rekker meg ikke før jeg ser deg innenfor døra. Nei, hvor trivelig det var å se deg, fru Svensen. Det er en stund siden du har vært her nå. Du hadde ikke tenkt å svikte oss, hadde du vært. Ronny, hør nå her. Jeg tror det kan bli vanskelig med noe jobb til deg akkurat i dag. Som jeg har sagt deg så mange ganger før, det er ikke vi som lager arbeidsplasser. Forresten, jeg har en jobb. Du kan flytte til Oslo og pakke karameller. Det er supre greier. Men hybel må du skaffe deg selv, og det er bare for 3 måneder. Nå får du gi det. Jeg skjønner deg, fru Svensen. Jeg er enig med deg.
Jeg skal skrive her at vi ikke finner noe høvelig arbeid for deg, så, så får du i hvert fall trygt. Det er noe. Jeg gjør mitt beste for å hjelpe deg, Ronny. Men snakker du for høyt om at jeg ordner så du får trygg, så... Ok, ok. Men du har ikke noe jobb til meg, har du vel? Hvor mye da? Du skal få tilbake til lørdag. Da får jeg penger hos presten. Så, det er et lån altså? Ja. Uten renta og avdrag. Som vanlig. Mamma. Få se. Hei! Hei! Hvordan gikk det? Nå er det blitt kvitt, Jesus barna. Hei! Hei, Bente. Moi, jeg må fortelle deg. Jeg sprekker snart. Hva da? Ja, det er i orden. Jeg får lov. Vi færer. Vil du poste litt? Fortell, Bente. Hva det er for noe? Har dere røyk? Ikke du røyk selv? Bente! Hvor du færer henne? Jeg snakket med mamma i hele går kveld, og nå er det i orden. Får jeg en bra eksamen, så får jeg lov å fære til Tromsø og ta meg jobb. Er det ikke flott? Jo. Får du ikke noe? Hva? Jobb vel? Du skal bli faen, for du får ikke noe likevel. Hei, Karlsson. Dere setter deg og drikk? Ja. Hvor du skal hen? Nei, jeg er fær. Fær? Hvor du skal hen? Du blir pugghest. Jeg skal ha eksamen. Streber. Du, slutt. Er denne stolen ledig? Nei. Ja, men det sitter jo ingen her. Skal du bare gi faen i? Jævla gymnasfis. Ja, hvis vi sitter med deg, da kan jeg vel bare ta den? Å, stikk av. Hei, Karlsson. Kom nå og sett deg. Nei, jeg har ikke tida. Hvor du skal fære henne? Jeg skal til Oljeland. Skal vi på rig eller noe sånt? Rig? Bra penger å tjene. Ja, men da må du jo flytte. Trives du ikke her? Jeg har ikke noe jobb her. Skal du sitte? Nei, jeg stekk. Ha det. Ha det. Hvordan går det? Ja, sprutt. Har du saken med? Mm. Hva skal vi sende? Send hva? Radio. Vår egen radiosende. Stå på med musikk og litt av hvert. Skal dere? Asj! Du må ikke si noe. Du må varske alle om at senderen finnes. Du må bare ikke si hva jeg skal sende. Kan de sette dere i gang? Ronny? I kveld. Flott. Hvordan kan vi høre dere? 102 MHz. Hva det er for noe? Dere stiller inn radioen på 102, rett ved siden av P2. Radio 102? Den er god. Er det lov? Hvis faen er det lov, har du kjørt om nær radio? Nei, det er ikke lov. Du må ha lisens og sånne her. Nei, om dere blir tatt, da. Psst, finn oss aldri. Kom igjen, Ronny, så setter vi i gang. Må vi få hjem til deg og høre på? Blir du med, Roar? Nei, jeg gidder ikke. Vel møtt til kveldens sending. Det skal bli rock og pop og gode greier. Har de forresten noe plattønske, frøken Fjose? Dere står fritt og velger våres rikholdige plattarkiv. Og første låten ut i kveld er den kjente låten Bæ, bæ, lille lam, som Rolling Stone skal spille. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Men jeg ikke kjenner igjen stemmen. Filter. Er du trøtt av NRK? Her er Radio 102. To, tre, fire. En, to... En, to, tre, fire. Er vi klar? Ja da. Bare et øyeblikk nå, så kan du klemme til. Venke, hva skal vi si? Si at det er ungdommens egen radiostasjon, og at det er ungdom som sender for ungdom. Hva vi skal kalle oss for? 102? Nei, det er jo 101 ute. Vi må ha noe mer... Ungdommens radioavis. Jo, NRK.
Du må ha noe friskere. Radio Nord? Nei, det er for trist. Radio Gokk? Nei, faen. Radio Fresk? Radio Fesk? Radio Tørrfesk? Nei, det er for tørt. Radio Feskslog? Feskslog? Ja, det som er til overs. Radio Feskslog, for dem som er til overs. De arbeidsløses egen radiostasjon. Ligger du på dungen og råtna, føl vibrasjonene fra Radio Feskslog, hæ? Kom igjen, Ronny! Hør på hva de har å si. Det er masse bambus og elendighet. Det er alt de har å gi. Bort med vekk på det med alt. Det må jo være for oss i dag. Vi gir det faen! Nå er det ikke lenger noe mat å få. Nei, jeg skal ikke ha. Skal du ikke ha mat? Er du begynt å spise ute? Nei, de hadde ikke noe. Og det visste jeg før jeg gikk. Ja, gutten Dan Bertinussen har fått seg jobb. Hva er det med deg? Du har ikke vært i Toska der nede på kontoret. Hæ? Nei, nå må du slutt. Hva faen vet hvordan du fer frem? Er du kresen? Kresen? Ja. Sier du nei til skitjobba? Jeg har ikke nevnt det ordet. Nei, du kunne bare prøve det. Ronny, kom inn her litt. Kom nå inn og sett deg. Jeg skal få litt øl. Inger! Ta inn et glass. Det nytter ikke å være kresen, ser du. Jeg må ta det en kan få. Jeg har ikke vært kresen. Ja, men når en er nødt, så må man ta det man kan få. Hva er det med? Dæven, hvor lei jeg har hørt det der. Har jeg ikke jobb? Har jeg ikke inntekt? Er det noen her som har manglet noe? Steike! Jeg forstår at det ikke er enkelt. Men har du tenkt over det som jeg sa om å reise ut? Mønster du på som dekkskutt, så kan du bli jungmann i løpet av ett år. Ja, jeg må ha skoleskip. Eller sjøguttkurs for å få hyre. Tror du ikke det kunne være noe? Jeg har ikke lyst til å reise ut. Men få se hele verden da, gutte, hæ? Jo, men... Se på han Tore. Og han på Aruba. Og etterpå skal han til Østen, Singapore og... Han skriver at han lengter hjem. Ja, men herregud, det er noe bare sånn som det er det. At når du er ute så lengter du hjem, og når du er hjemme så lengter du ut. Det er sjømanns et lodd her i livet, det. Det er ikke bare å gå for seg hyra nå lenger. Han Tore gikk rett ned. Ja, det er 5 år siden det. Hæ? Men jeg har jo ikke lyst. Ikke lyst? Så det var jo meg som hadde gått til faren min på din alder og sagt, jeg har ikke lyst. Slutt nå. Jeg skal si deg en ting, Ronny. At får ikke du deg jobb i løpet av 14 dager, så bær jeg deg ned på hyrekontoret. Ja, der blir flagg på begge siden av brua. Og der blir 2 musikkorps. Ja, det høres fint ut. Men etter at du har klept av båndet,
Skal vi da gå rett i serveringen? Nei, nei, nei. Da spiller de først Ja, vi elsker, og så er det kaffe. Hva med middagen om kvelden? Den er i de beste hender, det kan jeg forsikre dere om. Ja, da skal vi være enige, da. Jeg tror det skal bli en verdig seremoni, hvis vi bare blir heldige med vær. Ja. Hva er det du ser? Jeg skulle bare snakke med fru Nilsen. Hvordan visker det? Omtrent som et speil. Vi sender herifra opp til rådhuset. Derifra går det utover hele byen. Og vel så det. For å få flere lyttere? Ja, og bedre kvalitet på mottagene. Og en ting til. Det blir ikke så lett å peile oss inn. Hvorfor kommer det ikke noe? Jeg får det sikkert ikke til. Jo. Er ikke det han Ronny som er så flink med hendene? Har du pratet med han om det vi snakket om i sted? Ja, litt. Hva han sier? Nei, han. Du vet noe hvordan guttene er. Han sa at det skulle dekke meg full når jeg ble så. Hvordan skulle det ha gått? Ja, han hjelpte med tabletter da. Ja, hvis jeg ikke får sjøv, så hjelper det. Hva du liker å tenke på? Alt. Jeg blir så redd inni meg. Tør ingenting. Redd for å gå ut og redd for å treffe folk. Så kryper jeg nå inn her. Og gjemmer det. Ja, kanskje det. Her er alt så nært rundt meg. Var ikke du det sånn ennå? Jo. Når jeg går ut når jeg får det sånn. Jeg går lange turer opp gjennom fjellet. Blir du ikke svimmel? Er ikke du redd for å dette? Nei, har du aldri vært der? Det er kjempefint om å bli med en gang, så du får se. Uff, nei. Her er Radio Fiskeslot igjen. Vi slenger ut garnlenkene på 102 MHz. Nå stiller i dag med 4000 watt på stampen. Radio Fiskeslot. Stasjonen for dem som heter overs. Vi snakker rett fra levra og Ragna uten NRK-sensur. Radio Fiskeslot. Sendinga uten svartsland. Koselig dere har det. Dette er Radio Fiskeslot. På lufta, i lufta og utlufta. Du, Bente. Hvordan går det med deg? Jeg hører du skal til Tromsø. Nei, jeg fer ikke allikevel. Hvorfor ikke? Nei, det er ikke noe vits. Og fru Svensen fra arbeidskontoret var inne på skolen og sa at det var ikke noe å jobbe for i Tromsø. Ja, men du som har yrkeskole. Ja, men det er ikke nok. Det eneste muligheten var å fære til Oslo og ta seg jobb i posten. Men bevars, du har vel ikke tenkt på det? Nei. Og jeg får ikke lov heller. Jeg vil ikke reise. Nei, Gud. Dere er jo så unge. Osh. Det er Radio Fiskeslot. Nei, det må da kunne ordne seg noe for dere her. Ja, vi kan jo håpe. Og vente. Til å fortjene meg. Si bare fra hvis dere vil ha mer. Okay. Nær kontakt av tredje grad med Radio Fiskeslot på 102 MHz. Stemmen fra slugdungen. Så, uten lisens og autoriteter. Du, hvor flink den er. Men det var Jørgen som prater mest. Som vanlig.
Hansen som han. Nei. Å, jaså. Bente, det visste jeg ikke. Det er ikke noe. Kom igjen, Bente. Det er jo ikke noe, har jeg sagt. Men du vet at det skal bli. Å, Mar. Du vrir og vrenger på alt. Men Bente, tenk så koselig. Du og han, Jørgen. Hold nå. Jeg trodde det var Roar. Nei. Han har så mye rart for seg. Hvordan da? Nei, jeg vet ikke. Jeg synes også at Jørgen er tøff. Syns du? Kjempe meg. Slutt med tur. Ja, visst blir jeg her. Du rør ikke det der. Herregud, skal jeg sulte? Jørgen, vær så snill. Jeg skal bare ha ett. Det er til gjestene. Har du gjester? Ikke du. Hvem er det? Det er ordføreren og han, doktor Bakke. Politimesteren er her også, så bare pass deg. Hva dem skal? De er fra Lorsen. Ja, så vidt jeg forstår, er også familien innstillt på å støtte opp om deg når du nå skal tre inn i broderskapet, og at jeg er klar over og innforstått med det tøysetsløfte som du skal avgi, og at jeg ikke kommer til å spørre deg ut om våre forskjellige møter og ritualer og så videre. Ja, da tror jeg faktisk vi kan se oss fornøyd så langt. Hvis ikke her en langsmål. Nei, det skulle være greit. Ja, da håper jeg at ikke herrene har noe imot at vi inviterer på en aldri så liten matbit. Ja, det er ikke nødvendig det. Ja, men det tar bare et øyeblikk. Alt er klart. Du kan servere nå. Og du holder deg her. Hvorfor det? Ikke ett ord, og ikke inn. Er det gutteklubben fremmer? Slutt da, som reder du, Hermansen. Hva? Nei, du, men med de små kvotene som vi ble tildelt, så var det jo umulig å drive det lønnsomt. Nei, du, vi står oss faktisk. Vi er på å få faste leveranser fra de mindre båtene. Vil herrene ha et lite glass til kaffen? Ja, så vet du, så sparer vi jo både vedlikeholds- og driftsutgifter på den måten her. Og flytter kapitalen over i mer lønnsomme foretak. Forsiktig nå, gutt. Slik taler en skikkelig kapitalist. Skal du ikke fortelle hvor pengene har tatt veien? Oljesjeik Abdul Hermansen. Hva er det den driver på? Vær snill, hold fred nå, Jørgen. Fred? Jeg skal vel ikke bråke? Jeg skal bare inn og hente noe å si da. Nei, det er for voksne folk. Nå har du fått tenkt noe på talen din da, Hermansen. Vel, jeg slipper jo og polerer jo på det, men jeg vet faktisk ikke hvor mye jeg skal ta med. Gjør det kort og enkelt er det beste. Ja. Er du spent? Ja, så mye kan jeg si at du har virkelig noe å se frem til. Noe å se frem til, ja. Det blir rock og dice hele natta. Det der har vi jo junior. Jeg skal ikke dere komme. Nå er lørdag på festiviteten. Stå på, gutta. Framfor den spontane handling som i århundre har vært holdt nede av den altomfattende og autoritære stat. Ja, bare for å sitere anarkisten Bakunin. Nå er det nok. Ut med det! Jeg skulle bare forklare! Skål. Skål. Ja, men det ser jo riktig bra ut, dette her, frøken Bergvall. Ja, blodprosenten var kanskje litt lav, men ja, hva er det som bringer deg hit da? Nei, jeg vet ikke. Jeg føler meg ikke helt bra. Ja, har du smerter? Har du vondt noen steder?
Nei, det er ikke akkurat det. Men jeg er så trøtt, og så får jeg ikke søve om natten. Ja, det er kanskje lyset som generer det? Nei. Ja, men det kan godt være det. Det er mange som er plaget med å få sove om natten når det er så lyst. Til og med nordlendinger. Har du en skikkelig mørk rullegardin? Ja, da. Ja, det er fint. Ja, jeg ser her at du var her forrige gang i januar. Du fikk noen innsovningstabletter. Ja. Hjalp du noe? Ja, litt. Men jeg er fri for dem nå, så... Ja, vel. Si meg, hva driver du med for tiden? Passa unga. Ja, men det er vel hyggelig. Passe småbarn. Ja, det blir kanskje litt lite å foreta seg. Ja. Hva var det jeg skulle ha sagt? Driver du noen form for idrett? Trimming eller noe sånt? Nei. Ikke det? Nei. Du vet hva du skulle gjøre for noe. Du skulle ta deg en skikkelig joggetur om kvelden før du legger deg. Slik at du blir litt trett i kroppen. Da får du sikkert sove. Så må du prøve å se litt lys på det. Ung og frisk jente som deg skulle ikke vikle seg inn i problemer og bekymringer. Neida, de kommer tidsnok. Vel, ja, jeg kan jo skrive ut noe slike som de fikk forrige gang. Så ordner det seg sikkert alt sammen. Se her, har du røyk. Takk. Skal vi stekke? Ja, visst. Hey, Jørgen. Ja? Hører dere på Radio Feskeslo? Radio Kaffe noe? Det er en piratradio for ungdom som spiller skikkelig musikk og greier. Ser du det? Best faen, stinn i radio på 102 så får dere høre. Hva er det så sier? Aner ikke, men det er skittbra. Se. Hva sa du? Gå rakt deg på byen med piratsel. Sier du det? Hvorfor ble du så sen? Hvorfor kom du ikke? Jeg var hos legen. Legen? På sånne suttrepiller. Dette er Radio Feslos rullende reportasjeteam. I vår populære intervjuserie Ungdomspulsen Nei, har vi i dag funnet frem til en meget ung, charmerende dame som gjerne vil la seg intervjue. Snakk på henne. Kom og går. Dette er Radio Feslos revolverintervju. Sannheten eller livet. Hva du mener om Radio Feslo? Hva faen? Hva mener? Jeg synes det er jævlig bra. Akkurat. Av spesielle årsaker ønsker denne unge herremannen å være anonym. Så vi for enkelhets skyld kan vi kalle han for... Kåre, hva du driver på med til daglig? Ingenting. Hva? Altså, jeg er arbeidsleder. Hva du synes om det? Jeg trives med det. Hvordan det? Slipp å stresse om morgenen. Jeg gjør hva jeg vil utover dagen. Hvordan er det med penger? Blir det for jævlig, så går han bare på sosial. Akkurat. Enn du, Gro? Jeg heter ikke Gro. Ja, du heter Gro. Hva du mener? Jeg går nå på yrkeskolen. Hvordan er det? Jo, ganske all right. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre etterpå. Hva skal jeg si? Gro er tøys. Sannheten eller livet? Hvordan er det å være ungdom i din? Jeg er ikke interessert. Hva mener så du, fru Bergfrid Fjoset? Jeg er ikke hjelp. Hvordan står det til nedi her? Har vi det bra i dag, da? Men etter hvert er det blitt så fylt av bestemmelser og forordninger at det fratar menneskene lysten og viljen til å være med på å bygge et samfunn som er til gavn for alle.
frihet til utfoldelse. Frihet for initiativ og virkelyst. For den enkeltes rett til å la sin røst høres. Til å gi sitt besyv med. Vi kan ikke alle tale med samme stemme. Men med frihet følger ansvar. Ansvar for å leve sitt liv i overensstemmelse med de grunnleggende verdier. Orden, trygghet. Vi møter i dag et teknisk samfunn. Nei. Vi møter i dag et teknologisk samfunn. Vil du ha meg kaffe, Eivind? Hva? Nei takk, du. Du, Eddie? Mm? Har du sett den kassettspilleren som sto her? Nei. Du skulle gjerne hørt på dette her. Vi møter i dag... Eli, hvordan vil du karakterisere det norske samfunnet med ett ord? Demokratisk. Nei, det passer ikke. Radio Feskeslok, for dem som heter over. Første innslag i dag er Sannheten eller livet. En reportasje rett fra der ungdommen er, nemlig på gata. Hva du driver på med til daglig? Ingenting. Hva? Altså, jeg er arbeidsledig. Hva du synes om det? Jeg trives med det. Hvordan er det? Slipp å stresse om morgenen. Gjør hva jeg vil utover dagen. Hvordan er det med penger? Litt for jævlig skolen, men sosial. Jeg liker det ikke. Jeg blir så lei. Jeg mister lysten på alt. Jeg orker til slutt ingenting. Er det verre for jentene enn for guttene å få seg jobb? Ja, for jentene er det nærmest håpløst. Hvordan kom vi oss inn på NRK? Det er samme frekvensen og samme sender. Nei, jeg har plassert en ny. Hvor henne? Jeg går ned på yrkeskolen. Hvordan er det? Jo, ganske allerede. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre etter på. Hva du vil da? Jeg vil ha en skikkelig jobb. Hva er en skikkelig jobb? Det er en jobb som jeg trives med, og så jeg tjener penger nok til å forsørge meg selv. Du hører på UD Radio Pesto. Sengen for de arbeidsløse. For dem som... Og denne låta går som en helsing til de 15 som hadde Eivind Hermansen sparket ifra trådene sine inn. Jeg skal tro om han snart har noe annet å tilbyde. Hva du driver med? Nei, det er noe litt usikkert. Hvordan da? Ja, jeg stod ombord i en garnbåt i vinter, og vi gjorde det ganske bra, men jeg tror pengene snart brukte opp. Og noe ny jobb? Nei, jeg vet ikke. Han søkte om å komme i militæret før tida. Så det har ikke noe annet å gjøre. Jeg var på tråder i vinter, og det var bra. Men antagelig var vel ikke fortjeneste stor nok for Eden, så båtene gikk plutselig opp da. Å faen, han steker. Det er et rått hold i denne byen. Her er det bare de her sossefamiliene som ordner seg og meler seg i og kakka. Vet dere hva de sa i gamle dager om sånne folk som han Hermansen og de dekker da? Ja, de satt atst i båten, fremst i kirka og innst i hekket. Hva er det med dette her som går da? Hva? Jeg vet ikke! Dette her kan da umulig være lokalradioen. Dette er Radio Fesco. Det tar han på stanken. Jeg skal se om jeg får stoppet dette her da. Ikke noe av det. Og hvis du har noe med dette her å gjøre, så... Jeg har ikke det! Hvordan ser det ut dette her da?
God dag, Hermansen. Har du radioen på? Om du hører på radio? Nei, jeg har ikke hørt på radioen. Skal du høre på radioen også? Ja. Jeg gjør det. Ja, så ringer du meg tilbake. Ja, alt gjør det. Takk skal du ha. Hei. Hva skal det bli med fremtiden din? Hva tror du skjer om noen år? Skal du sende deg godt og reise i en lønnesol? Hva skal du bli? Skal vi derivere denne funksjonen? Og det blir da en ny funksjon. En sånne funksjon. Nei, men gjør det. Men vi har ikke peileutstyr. Hva? Ja. Vi trenger en peilebil. Ja vel. Jeg fanner! Der! Hvor du skal hen? På festivitet! På fest nu igjen! Det er jo lenge siden jeg har vært ute, nu. Men blir du sen? Ja. Oh, de spoter deg om noe. Ja, jeg blir sen. Hvorfor det? Jeg har lyst. Det er noe galt her hjemme. Vil du ikke tåle å være her? Jeg tåler å være her, men jeg har lyst til å gå ut, nu. Det er så rart. Vi ser deg jo nesten ikke, Ronny. Det blir ikke bra nok for deg. Kan du holde på med? Kan jeg vel for faen svare når jeg spør deg? Men faen! Jeg skal si deg en ting, Ronny. Det er noen som driver og sender noen slags radioprogrammer her i byen. Vet du det? Vet du det? Og det er jo ikke lov. Er noen politiet finner dere? Jeg har ikke noe med det å gjøre. Men tenk på skammen. Skammen? Bota da? Kan du tro om å betale den, he? Slutt med det der! Ikke han noen slags utkjelling. Hverken av han Hermansen eller noen andre. Er du redd av Hermansen? Redd! Jeg er ikke redd for noe. Men jeg må ha jobb. Jeg må ha inntekt. Og da tar jeg den kjøringen jeg kan få selv hos han Hermansen. Så han sparker deg fra kjøringen til brubyggen? Det skal du være i det faen, skjønner du! Jeg vet at du synes at jeg har en skit jobb. Jeg ikke prøver det! Men jeg har sagt ingenting. At det er den jobben jeg har. Og får han Hermansen vite at min sønn er med på noe. Det blir slutt med det nok. Skjønner du det? Skjønner du det?! Ja. Hva du har i veggen? Øl. Øl, hvor du har fått penger fra. Ikke mett øl. Ikke det? Få se. Se på øl. Ja. Har du øl, eller har du ikke? Øl. Jeg skal si deg en ting, Ronny. At lyg du for meg nå, så faen tar jeg. Jeg lover og sverger frivillig og uten tvang for Gud, den allmektige verdens byggmester, og for alle her forsamlede logebrødre, aldri på noen måte å røve de av ordenens hemmeligheter som i dag eller i fremtiden måtte komme til min kunnskap. Skulle jeg likevel handle mot dette høytidelig inngåtte løftet, samtykker jeg i at min hals må avhugges. Mitt hjerte under mitt venstre bryst utrives. Min tunge og mine innvoller utslites av kroppen og kastes i havet, og mitt legeme brennes, slik at intet spor av meg lenger finnes. Dette lover jeg, så sant hjelper meg Gud og hans hellige. Du har hittil levet og virket i mørket. Hva er ditt ønske nu? Lys.
La ham se lyset. Jeg var på leken etter arbeid. Har gått ned i lang tid. Og nå jeg slitt på penger. Har hverken spennende grill. Har nå trenger en gære. For å kjøpe plata til hans sabba. Han en svære. Jeg gikk ned på forbindelingen. Jeg sto der i lang kø. Og når jeg endelig kom frem. Hvor sur du er. Jeg er ikke sur. Jo, nei, jeg er ikke det. Nei vel. Hvorfor danser ikke du da? Nå er Jørgen. Punk vil si. Søk. Er ikke du skjønt han Bjarne Sjøstrøm? Og så? En røving du også. Røving? Klabbe! De forbaskede snylte! Come on.
Vänta. Vänta. Hur fan? Kan du? Så mange her. Ja, men du kjenner alle. Ja, for så vidt. Det er jo menn fra distriktet de fleste, og jeg har jo gode forbindelser med de fleste av de. Ja, men du visste ikke at de var medlemmer? Nei, det hadde jeg ingen anelse om. Det er et fellesskap av folk som har markert seg. Men det er mer enn et vanlig samhold. Det er broderlojalitet. Og det betyr hjelp, og det betyr støtte. For alle. Fra alle. Jeg beklager dette med denne piratsenden, Hermansen, men jeg håper at vi snart skal få satt en stopper for det. Nei, det er ikke noe særlig morsomt. Nei, men jeg har tatt personlig kontakt med Televerket inne på fastlandet. De kommer til å sende en peilebil hit ut i morgen. En peilebil? Ja, og der blir en av Televerkets mest moderne vogner, med alt mulig teknisk utstyr. Så da kan du garantere oss at vi slipper med denne skikkaneringen? Det kan dere stole på. Hei, Jørgen! Ta en frisk tur. Kutt nå ut denne båten, Ronny. Surkuk. Ronny, kutt nå ut seg! Er det noe fræs? Hei, du! Hva faen er det der? Båten er stappet full av bensin. Den sprenger hele byen i luft. Pass på litt. Bruker du å fære ofte ut i denne båten? Synes det er kjempemessig. Vil du bli med en gang? Nei, jeg liker ikke å fære ut på havet. Er det på grunn av det der med far din? Nei, jeg vet ikke. Det fant da, kanskje? Tror du ikke at jeg stod til biten og sett at det ikke var noe farlig? Jo, kanskje. Men jeg vet ikke om det akkurat er det. Jeg blir bare så redd. Men om du tvinger deg selv til å gjøre ting som du er redd for? Jo. Kanskje. Se dere her.
Hva er det her for noe? Konjak. Hvor du har fått den ifra? La meg resten av smuglerspriten. Hva du tror han sier far din? Han blir forbannet. Konjak til de arbeidsløse. Som gave fra arbeidsgiveren. Ronny. Du er ikke arbeidsløs. Ikke det? Nei, for du kan få deg jobb. Hvis jeg gjør så han pappa vil, ja. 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 Jeg er arbeidsløs. Og dritings. Kom igjen. Gi meg noen klasker. Skal du gi han til han pappa? Ja, Ronny. Den Herman som kommer til å bli lynforbannet. Jeg trodde anarkister ga seg blanke faen i sånt. Men du gjør kanskje ikke det. Ned med alle rævholdene av noen autoriteter. Vi vet at de løft som vi i vår generasjon, som vi i vår generasjon påtar oss, vil komme de kommende slekter til gode. Slike monumentale byggverk som dette vil for all fremtid stå som et symbol, et minnesmerke over de som har slitt og strevet, og som har lagt grunnlaget for den vekst og velstand som vi nå ser her omkring oss. Og det er disse menns innsats gjennom et langt liv i fiskebåten og bak kontorpulten som danner grunnlaget for at vi i dag kan glede oss over det kommunikasjonsmiddel som denne brua i virkeligheten er. For det er slik det må kunne ses som et middel til å knytte oss sterkere til resten av folket i dette grisgrendte, men akk så vakre landet vårt. Skal du sende? Ja. Du skal sende så det høres. Jeg skal plassere tre reléer rundt hele byen. Så nå blir det ikke så lett å peile oss. Oss? Ja. Er dere venner igjen? Ja, hvorfor skulle vi ikke være det? Skal vi ses i kveld? Jeg vet ikke. Blir du med oppover? Thank you.
Godt folk! Det er en stor dag i dag! En stor dag! Og her er vi i lokalsendinga inne direkte fra den høytidlige åpninga av Øysundbrua. Nå oss i kommuneadministrasjonen, som år etter år har lagt stein på stein. Det er ordfører Ingvald Sandvik som holder festtalen. Om en gjørelse, det er glede for oss alle i fellesskap. Vi vet at de løftene som vi tar... Hallo, hallo! Her er Radio Fiskeslo. Alt i det stedet der noe skjer. Til dere inn i byen kan vi melde at her ute blåser nordavind om kapp med musikkorpsa. Men akkurat nå er det spesielt luftig her ute, for nå har ordføreren åpnet kjeften. Og folk har klumpet seg sammen for å høre på tullpratet til han Sandvik. Og vi som har slitt og strevet. Og som har lagt grunnlaget. Her ute finner vi hele banden av kommunepolitikere og byråkrater som har stilt seg opp for å lytte til hans Sandviks et sjølskryt. Det er disse menns og kvinners innsats. Her er alle dem som innbyr seg at det er dem som har bygd brua. Men her er også en masse skikkelige folk som er mørkere. For tross alt så er det jo bra at vi har fått ei bru. Dette kommunikasjonsmiddel. For det er det denne brua i virkeligheten er. Men spørsmålet er hva vi skal bruke til. Brua i seg selv skaper ikke noe ny fremtid for oss som bor her. Om ikke politikerne har noe annet enn luftig prat og valgløfter å komme, så blir det eneste som kommer til å kjøre her, flyttelass. Er dere helt på styr? Herregud. Hvordan skal folk få vite om ikke noen sier ifra? Si ifra? Utskjelling, bannskap, skitprat om folk i byen. Er det det som er å si ifra? Dere kommer til å ødelegge alt for dere selv. Ødelegge hva for noe? Vi har jo ingenting, og vi får jo ingenting. Hva vi har å ødelegge? Fremtida, deres. Forstår du ikke at dette ødelegger alt både for deg og for meg? Nei. Hva er det du vil da? Jeg vil ha noe å gjøre. Ja, jeg vet det. Men alle jobbene er jo opptatt av folk som sitter på dem til den pensjonister. Mener du at vi skal gi fra oss jobbene våre til dere? Er det det du mener? Jeg kan vel ikke slutte å leve. Å leve? Hver eneste dag siden pappa forsvant har jeg vært på jobb. Det er det som har holdt meg oppe. Og du. Men mamma, jeg har jo ikke noe jobb. Du får i hvert fall ikke noe jobb av å prate skilt i radioen. Jeg synes det er bra at noen roter litt opp i forhold. Men det blir ikke noe jobb av det. Gjør det vel? Kan du ikke gå på arbeidskontoret igjen? Nei! Hvorfor ikke? Fordi jeg føler meg som en dritt når jeg går derifra. Det er helt jævlig. Kan du ikke prøve? En gang til. For min skyld. Å, mamma. Ja vel. Så gå en gang til. Og fra debatten i FN skal vi til vårt hjemlige Nordland fylke, der en stor begivenhet har funnet sted i dag. Den nye brua over Øysund er nemlig offisielt åpnet, og dermed er mange tusen øybeboere blitt knyttet til fastlandet. Det var frisk vind med en strålende sol over Øyland kommune i dag, da fastlandsforbindelsen over Øysund ble offisielt. Hallo, hallo!
Radio Fisk slo invitere lyttere og ikke minst seere til åpninga av Øysundbrua. Men i dag vil de siste anleggsmaskinene kjøre vekk og gi plass for de mange som har kommet for å overvære. Som vi ser, var det ganske bra med folk som hadde møtt frem. Men det skyldes jo det faktum at de er arbeidsløse og ikke har noe annet å gjøre. Og fylkeskommunale myndigheter foretok åpninga. Vi vet at de løftene som vi tar i våres generasjon, det vil bli til glede og nytte for kommende generasjoner. Og så var det selvfølgelig en masse pampa og kommunale byråkrater som hadde staset seg opp og jåla seg til noe forskrekkelig. Nå prater han Sandvik en masse skit om kommunikasjon og ekspansjon og utvikling og ikke minst arbeidsplasser. Samhandel i dette grisgrendte, men akk så vakre landet våres. Gratulerer med dagen. Men brua skaper ikke noen arbeidsplasser av seg selv. Om ikke han Hermansen og andre pengegriske utsugere finner på noe som kan gi dem enda mer profitt av penger, så kan ikke brua møttes til noe annet enn å kjøre flyttelass og såkalt mest tilpasset ungdom inn på fastlandet og videre sørover til sosialkontorene i Oslo. Som dere ser, så er det han Sandvik som stiller seg opp for å ta æra for det hele. I lag med kommunepampene og sånne utsugere som kaller seg næringslivets ledende menn. Men dere skal vite det. Hør du det? Ingen ut av de her har du sett? Jeg har sett. Har kunnet bygge så mye som en centimeter av den brua alene. Den fremste personen av den skikaneres via av arbeidssky. Yngel av verste sort. Hvem har bygd brua? Hvem tar æra? Jeg er ordfører. Det er folkene som har arbeid i lag og bygd brua med hendene og kunnskapene sine. Det er dem som har snekret og muret og støypt og kjørt, ja, som skulle ha stått der i dag. Ja, dere må møte på mitt kontor øyeblikkelig. Ok, Radio Fisk-Snog sender en hilsing til alle dem som han Sandvik ikke har nevnt, men som slettes ikke er glemt. Ja, det kommer an på senderen. Om de bare sender og ikke flytter seg, så har vi han ganske snart. Ja, det er bra. Nå begynner det virkelig å haste. Ja, vi skjønner det, men det er de som har utspillet. Ja, så du mener det er bare å vente. Og, er det så? Vi kan ikke gjøre noe for dem sette i gang. Ja, visst. Ja, vi må i alle fall holde fast på våres plan. Kvamme, du deler byen inn i sektorer og plasserer ut mannskapene. Er det klart? Ja. Jeg beklager, Hermansen. Vi gjør alt vi kan for å gripe det, men som du forstår, det har tatt mye lengre tid enn vi trodde. Jeg trenger din hjelp, Øystein. Ja, visst. Det stykket. Jeg er i en fortvilet situasjon. Ja, jeg forstår jo godt at du må... Jeg kommer til deg, både som bror og som far. Dersom det nå kommer frem, at det... Jeg mener at det er jo ingen vits at de blir tatt. Hvis det senere viser seg at det er min egen... Er du sikker på at det er han? Han er blitt dratt inn i dette her. Og folk som er fullstendig blottet for respekt for noe som helst. Det er disse forbannede, gidderløse slabbedaskene, han eller Ronny, eller hva kan du... Sjøstrøm? Ronny, ja. Jørgen er blitt dratt inn i dette her. Hva i all verden skulle han oppnå ved å stå der og drite ut sin egen far? Vangsmo! Jeg kan ikke vise meg på åpen gate før de her pøblene er tatt. Og tatt hardt. Ja, hva du mener, Hermansen? Skal vi finne oss i dette? Ja, vi kan jo ikke tolerere at denne ungdomspøbelen de var å skikanere folk uten at det reageres. Hør her, Sandvik. Denne saken er blitt temmelig komplisert. Det er den ikke. Den er enkel. Den er så enkel at det er bare å ta det. Hvis de får fortsette sånn som nå, så blir både vi og politiet gjort til latt. Politikere og gode borgere har krav på full beskyttelse mot offentlig ærekrenkelse og utskjelling. Har dere ikke noen spor å gå her? Spor? Det er klart at vi har spor. Du, er din plikt, så embedsmannen beskytter oss. Og det er din plikt, så loge bror, å prøve å hjelpe oss. Hvis ikke, så blir jeg nødt til å spørre hvor du har lojaliteten dine. Har dere ikke noen navn? Ronny Sjøstrøm har vært nevnt. Altså, sett i gang. Det er tørk overalt. Hva? Det må være noe som har sladret. Kom igjen.
Fru Svensen? Det er hun som har sladret. Det skal vi snart finne ut. Jobber du overtid, fru Svensen? Ja, jeg skulle bare ordne noe. Du har litt av hvert å stå i med for tiden, har du ikke? Hva du mener? Skal ikke dere åpne reisebyrå her? Skal ikke ungdommen sendes dit politikerne vil ha dem? Skal ikke problemene dere kjennes vekk? Ronny, jeg har sagt det før. At vi kan ikke lage jobben. Å, herregud, fru Svensen. Skal du begynne med det der han er gnålet nå igjen? Det er slik det er. Vi sitter her og prøver å hjelpe dere så godt dere vi kan. Dere sitter på ræva og venter. Det er det dere gjør. Ja, hva er det dere gjør? Ring dere rundt på bedriften og spør om jobb. Vi kan ikke mas heller. Mas? Det blir ikke om mas å være aktiv. Jo, takk. Den aktiviteten deres, den synes nå jeg og mange med meg er nok så masatt. Så derfor så springer du til politiet for å få det stoppet? Det har jeg ikke gjort. Ikke det? Dere er jo pissredd når vi sier fra, når vi protesterer. Dere er egentlig redde oss, og når vi skremmer dere, så ringer dere på snuten. Jeg har ikke angitt dere. Men du vet hvem det var som sendt. Jeg skjønte, men jeg har ikke sagt noe. Så du synes sendingen er bra, da? Jeg synes dere overdriver noe forferdelig. Vent, så skal du få snakke rett til ungdommen. Nå, hva du mener? Dere vinner ikke frem på den måten. Ja, hvordan skal vi til oss da? Skal vi ligge skinnflat og sleik skosålene til direktørene? Og trygle og be om noe som skulle være en menneskerett, hæ? Folk vil ikke bli sjikanert. Folk vil ikke høre sannheten, det er det som er saken. Er det sannheten det dere forteller i den radioen? Det er våre sannhet! Hva du vil at ungdommen skal gjøre, annet enn å vente? Arbeide aktivt for å påvirke politikere og myndigheter. Og hvis det ikke er det nøtta? Det er det eneste som nøtta. Ja, vi må skremme dem. Vi må skremme dem så kraftig at de skjønner at vi mener alvor. At vi slåss for å leve. Dere lever da, nu våk. Hva er det slags liv? Se på de her nevene, fru Svensen. Skal jeg ikke bruke dem til noe annet enn å ta imot trygt? Det er telefon til deg, fru Svensen. Hva? Ikke faen! Ikke nå når vi har den der vi vil. Men jeg vet jo hvem vi er! Akkurat! Nå er det de arbeidsløse som prater. Hva du sier, Mai? Jeg blir med deg. Kom igjen! Båten til far din. Hvordan?
Ta mopeden og hente den. Hit? Nei, vi finner oss en båt og ror over og møter. Ok. Radio Fiskslung er på lufta igjen, og nå kommer vi ikke til å gi oss på en stund. Vi er den lyden som ikke får høres. Vi er den stemmen som ikke får snakk. Men vi gjør det likevel. Her er noe frisk musikk som dere kan høre på, så vi får flytte oss til et tryggere sted. Og meld dere arbeidsledige, så får de se hvor mange vi virkelig er. Så slutt å tro på Dr. Bakke sine piller mot arbeidsløshet. De vil sløve oss ned fordi at de bråker. Når vi bråker og sier ifra, så er det ikke fordi at vi er syk, men fordi at vi er frisk. Som har nøkkel. Senderen vår. Så hvis dere vil høre oss, så må dere komme ned til havna. Kom ut for brua, der høres vi best. Og her kommer en hilsing til purken og politikerne og hele jævla gjengen. Om dere får tatt oss nå og puttet oss inn, så blir vi ikke borte. For det kommer nye ungdommer hver eneste dag.
flere og flere. Alle de små koseungene deres, hvite ungdommer, stygge, fæle ungdommer som krever å få leve som mennesker. Vi står der tett i tett og vent. Men hvor lenge? Vi krever retten til arbeid. Og får vi ikke den, så tar vi den. Gi dem en sjanse, Sandvik. Ikke snakk om du skal de tas, og tas hardt.